Jeg er tilbake i byen. Si til alle mine boys. Ja. Velkommen til episode 63 av Vikingpodden. Vi har med oss i dag en 28 år gammel mann, nummer 16 for Stål, tidligere nummer 16 for Viking. Det er Hjelmelands store sønn, Even Østensen. Velkommen. Takk for det. Og velkommen også til deg, Lars, læreren fra Madla. Takk, takk. Du sitter her og fikler med dataen og prøver å få lydbølgene til å være riktig og alt. Ja, det ser veldig bra ut til nå, i hvert fall. Ja. Ja, det er godt å høre. Skal jo spørre deg en del spørsmål i dag, Even. Vi skal snakke litt om, hva skal vi si, begynnelsen av livet ditt, og litt om tida i breddefotballen, og så om tida i Viking, og da til slutt om ja, tida etter Viking, og litt om livet ellers, står det her. Så det er planen, høres det greit ut. Det høres veldig bra. Ja, vi har meg. Det er godt. Vi har jo forberedt deg litt på noen spørsmål. Ja. Og så kommer det vel kanskje noe du er uforberedt på, men vi satser på at du fikser det godt. Ja, jeg håper det skal gå fint det. Ja. Men vi kan begynne med et spørsmål da. Og det er, Even Østensen, er du den mest berømte personen fra Hjelmeland? Nei, det vet jeg ikke faktisk. Det er, jeg liker jo ikke å svare på sånne spørsmål, det er jo, jeg blir litt sånn, ja, litt sånn små klein av å få de spørsmålene, men ja, jeg velger å tro at jeg ikke er det. Ok, men jeg tolker jo det som et ja, for kan du noen andre som er berømte fra Hjelmeland? Du har jo disse som har startet med oppdrett og disse folk her, men navn, det kan jeg ikke. Ok, men da tar vi det som et litt sånn ydmykt ja. Litt i konkurranse med kanskje Magnhild Meltveit Kleppa. Ja, hun for eksempel, hun er kjent. Hun er jo kjent i hele Norge. Ja, faktisk så står det at Odd Børdsen også var fra Hjelmeland. Jeg søkte deg nå på Wikipedia, vet du, Alexander. Men du er i hvert fall i godt selskap. Men kan du even fortelle litt om hvor du kommer fra da, altså... Fra Hjelmeland, ja, og, ja. Det er jo en, cirka en time kjører fra Stavanger inn i Ryfylke. Det er jo en relativt liten plass, oppvokst der med mor og far og to søsken. Og ja, har bodd der til jeg begynte på videregående. Da flyttet jeg på Hybel til Jørpeland i sammen med Bormen. Begynte på skole der. Vil jeg si at du er tvilling? Nei. Nei. Det er jeg ikke. Han var 2 år eldre enn meg, så han hadde bodd der i 2 år allerede. Så jeg flyttet sammen med han da når siste år hans på videregående og første mitt. Skjønner. Har du alltid bodd her i distriktet? Ja, det har jeg. Utenom jeg hadde et år i militæret, og da var jeg borte i Oslo. Ja, riktig. Var det sånn du kom til å spille for Stål, at du flyttet for å gå på videregående? Nei, det var egentlig ikke det. Jeg flyttet jo når jeg var 15, blir det vel. Stemmer ikke det når du begynner i... Ja, 16 igjen, er det vel? Ja, det er det året du fyller 16. Ja, 16 er det. Ja. Og så spilte jeg for Hjelmeland i 6. divisjon da, helt til jeg var 18, altså det siste året på videregående. Og da bestemte jeg meg egentlig for at det nå var tid inne for å prøve noe nytt og spille fotball med... Litt jammgamle folk, holdt jeg på seg, og spiller juniorfotball. Og da gikk jeg til Stål i 2012, da. Eller før sesongen 2012. Når du kommer fra Hjelmeland, så er det jo gjerne litt sånn, altså, vi har fått litt informasjon om at du er litt kjent for en del sånne bygdeuttrykk, som tenkte vi kunne bare få et par sånne som vi kunne få forklaring på. Ok. For eksempel et som sikkert mange kjenner til, men de kneda, er jo et sånt uttrykk. Du, de kneda, hvordan bruker en det? Nei, det er et uttrykk jeg ikke bruker, men de kneder, det kan jo være, er ikke din tulling eller sånn, kan jeg tenke meg. Ja, og så mannavonde er det? Ja, mannavonde, da er du, ja, hvordan skal jeg forklare det da? Det er jo vanskelig å forklare, men at det går vel i at du er en liten bølle, holdt jeg på å si. Har noen andre sånne uttrykk som kanskje vi kan få inn i vårt vokabular med biaser? Ja, vi har jo svebnåge da. Hva? Unnskyld? Svebnåge. Svebnåge, ok. Ja, men det er ikke mange som bruker det lenger da. Så, men det betyr det om du er trøtt. Ok. Svebnåge, ja. Det er trøtt da. Ja, kult. Ja, men det er bra. Det er godt med litt sånn der ord og uttrykk og språk her. Vi prøver jo å være en podcast som favner bredt. Så det er godt.
Men din fotballkarriere da, det er jo Hjelmland, Stål og Viking og Stål. Mm. Ja. Hvem er den beste spilleren du har spilt med? Da kan vi gjerne ta utenom Viking, kanskje. Utenom Viking? Eller hvis du vil, så kan du jo komme med det også. Det kommer vel senere også, det spørsmålet med Viking, som vi tar utenom nå da. Ja, at den beste må vel gjerne være Morten Bjørlo, kanskje. Han var steingod når han både var i Stål, og ja, nå spiller han jo i HamKam, og der herjer han jo, så jeg ville si han. Det er han og Morten, men det er det bra nå for HamKam, de har jo kjempet jo, eller i hvert fall har holdt seg i toppen i Obos. Du spiller med broren hans nå, gjør du det? Ja. Ja. Er han også like god, eller? Om han er like god, han er jo en del yngre, men han er veldig god han også, altså. Han er det. Hva, vi har fått et spørsmål fra Stig Martinussen på Twitter, og han lurer på hvor mange klare straffer du har blitt snutt for, og om den mot Pors er den klareste. Jeg har blitt snutt for ganske mange straffer, ja, og jeg vil jo kategorisere den som mot Pors da, som den klareste, helt uten tvil. Det ble rett og slett bare meid ned av keeper, som ja, ren karate-spark, så da... Han fikk vel frispark da, keeper? Han fikk frispark, ja. Gjorde han det, ja? Ja. Mm, det er jo typisk, ja. Han spennte meg rett og slett i brystet, så det, ja, den glemmer jeg aldri. Når var dette? Jeg husker ikke hva tid det var, men det kan jo ha vært i 2017, hvis jeg ikke tar helt feil. Noen år siden da, men ja, da må vi huske at ikke angrip keeper sin fot med brystet. Nei, det er keeperen er fredag, så det forstår jeg ikke. Har du noen du husker godt fra vikingtida? For det var vel et par der også? Ja, jeg husker godt debuten min faktisk mot Nest Sotra. Der jeg blir spilt opp rundt på 16 meter og klarer å vende av forsvarsspilleren. Og han tar et skikkelig tag i trøya mi, bare river meg rett ned. Og ja, jeg prøver jo å få avsluttet. Og jeg får jo til en avslutning, men det blir jo bare en lumpeball inn til mål. Og det er sikkert derfor jeg ikke får straffe. Men det er jo en soloklar straffe, og hvis ikke det er helt feil, tror jeg Bjarne ble sendt på tribunen for det. Nei, den trekk vel også Jonny Fjordal fram når han var gjest her, mener jeg, husker. Ja. Men du, det er jo litt sånn med din spillestil også, så du er jo en oppofrende spiller som ikke trekker deg, men så jo det senest i kampen mot Viking i Køppen, der du skaffet straffe i duell med Viljar. Ja, jeg prøver jo å spille der jeg går inn med alt jeg har alltid på seg, og litt vondt må du tåle, og jeg vil jo si at jeg gjør 100% i alle dueller hele tiden. Og i den nevnte situasjonen da, det var jo i juli 2021, for de som hører dette veldig lenge etterpå, der Viljar har en høy fot og treffer han deg i ansiktet, da er det det som skjer? Da kommer en ball i bakrom, og så springer jo Viljar med ballen opp til seg og skal klarere. Så jeg ser jo egentlig litt på avstand hva som kommer til å skje, så tenkte jeg, ja, det får bare gå, liksom. Jeg skal få litt vondt, så må jeg gå inn i den taklingen, eller i den duellen, og så prøver han å klarere, så får jeg akkurat et hoved på han. Så treffer han meg ja, rett under øya i skinnbeinet der da. Du skulle jo aldri satt hoved inn der. Even, det er jo farfullt spill fra deg. Hvor du har frispark til Viljar, definitivt. Hadde du vært i 2017, så hadde han vel fått frispark. Hadde han spillet for Pors. Ja, eller hadde du spillet på Viking, kanskje. Ja. Men, ja. Men det, denne testen, du sier det selv, du gir 100%, og det er en test som du... Når vi har snakket om deg med andre, så er det denne testen vi får at du alltid gir 100%. Og en drøm å ha både i trening og kamp, og uansett om du spiller eller ikke. Så. Man blir jo en supporterfavoritt også. Det kan hvertfall vi skrive under på når vi ser den innstillingen. Så det er helt nydelig. Vi går tilbake noen år da. Jeg har fått inn et spørsmål her fra Olav Engelbrektsson på Twitter. Da er vi tilbake i 2011. Han lurer på, hva husker du best fra nedrykkssesongen med Hjelmeland i 5. divisjon i 2011? Jeg husker egentlig ikke så mye. Jeg husker vi rykte ned. Det var det året vi hadde rykt opp, tror jeg, fra 6. til 5. Og så var det rett ned igjen. Men det var jo siste sesongen min i Hjelmeland.
Og jeg tror det jeg husker best, det var at jeg tror jeg skåret en del mål det året. Jeg har ikke akkurat tal, men det var en, i hvert fall min beste sesong da, på Hjelmeland. Da. Så, men ellers husker jeg egentlig ikke så mye. Men da gjorde du en god innsats, men det var ikke nok da, til å redde plassen. Og det var kanskje, hva skal jeg si, det er ikke sånn forventet at du blir med Hjelmeland ned, for det dere hadde rykt opp året før. Mm. Når du kom til Viking, jeg må innrømme at jeg har ikke sjekket hva det var, hvordan det var før du kom til Viking, men når du kom til Viking, så fikk du vel drakt nummer 16. Ja. Og det har du nå i Stål også. Mm. Er det et nummer du har et spesielt forhold til, eller? Ja, jeg har, eller det er ikke noen grunn for det, men, eller det er jo en liten grunn. Jeg fikk det jo det, etter jeg kom hjem fra militæret, så fikk jeg nummer 16. Og det var vel i sesongen 2014, for da hadde noen tatt det nummer jeg hadde før jeg gikk i militæret. Og da ble det nummer 16. Og det hadde jeg jo før jeg gikk til Viking. Og så kom jeg til Viking, og så sier Stian Reffi da at jeg skal få nummer 16 her også. Og det satte jeg jo veldig stor pris på det, for jeg liker ikke forandre på ting som har fungert. Så, så det ble jeg glad. Og det samme var det når jeg skulle til Basel Stål, og så fikk jeg det nummeret. Ja, og når Løkberg kom til klubben, prøvde han å skaffe det, eller forhandle det til seg? Eller? Nei, han gjorde ikke det. Han ventet fint til du dro. Ja, jeg tror ikke han tørde ikke noe annet. Jeg hadde gitt han inn på trening, hvis det. Det er bra. Der er det vel, ja, kan være god innsats både fra Løkberg og Østensen, så ja. Hvem hadde gitt seg først av dere to? Det er jo, eller begge to er jo sånn som trøkket det. Og... Tipper han hadde gitt seg først. Ja. Det tror jeg. Det er et godt svar. Vi skal gå litt videre til tida i Viking, og vi kan jo begynne med denne overgangen da, og reisen din fra på en måte lokalfotball, breddefotball og inn til Stavanger og Viking. Og du begynte jo i Viking som 25-åring, men hva var ambisjonene dine før dette kom på plass i fotballen? Jeg spilte jo fotball for at det var gøy, men de siste årene så synes jeg det var så kjekt og liksom ja. Vi gjorde det ganske bra da, når vi fikk en sette Antonio inn som trener, og vi vant jo, det året vant vi jo, og det var jo det året det ikke kan rykke opp. Og så fikk vi liksom blod på tann, sto igjen mye til trening, og ja, følte liksom at det ble jo litt snakk om ditten og datten rundt omkring, så da, som jeg sa, jeg fikk jo litt blod på tann, og tenkte nå skal jeg bare prøve å kjøre på, så jeg går så langt det når. Så gikk det jo, fikk jeg jo drømmen oppfylt alltid på seg i 2018. Ja, for det var drømmen å spille for Viking. Ja. Ja. Det er jo kult å se sikkert for andre som var i lignende situasjon, og som, ja, det er jo gjerne fort å tenke at utenfra i hvert fall, at hvis en er 23-24 i 3. divisjon, så er det liksom langt steg opp. Men du viste jo at du kunne ta det steget fra det var 3. divisjon. Det var 3. divisjon, ja. Opp til Obos med god stil, holdt på seg. Mm. Du sa jo da at det var en del ting som gjorde at dere fikk blod på tann, blant annet med å vinne serien det året. Sånn. Var det andre ting? Var du linket til andre klubber, eller var snakk om forskjellig sånn? Ja, det var jo noen klubber i 2. divisjon, så jeg hadde dialog med. Blant annet Vidar var jo på banen. Jeg var jo på Lasse og møtte Morten Jensen, og han var trener der. Men jeg følte ikke det passet helt. Jeg følte det var rett å bare fortsette i Stål den gang da. Så var jeg var jo en liten tur opp i Haugesund, ja, og trente med de. FKH? Ja. Jeg ble invitert opp der da. Jeg kunne ikke si nei, holdt det på seg, men jeg er glad at ikke det ble noe av det. Når var dette da? For du kom til Viking i 2018. Ja, det må ha vært i 2017. Ja. Mm. Men du var ikke nære med å signere med Viking før 2018? Nei. Da ble jo signert i august 2018. Og da hadde jeg hadde jo trent med de et par ganger da, om sommeren. Og skulle egentlig ha på prøvespill med Viking da, på vinteren der da.
Men så dagen før jeg skulle på trening, så hadde vi tester, for det var i starten med oppkjøring med stål. Og da 60 meter test, dårlig oppvarming, da var det strekk i fremsiden av låret, og ja, det var tungt altså, for da så jeg bare at det følte det bare forsvant hele greiene. Men ja, så det ordnet seg til slutt. Ja, da gikk det den påfølgende sommeren. Ja. Ja, så du skulle trent med de vinteren 2018, altså ja. Februar 2018 eller noe sånt. Ja, ja det var ja. Vel noe sånt. Ja. Det var vel, ja, januar var det vel. Januar faktisk, ja. Ja, nei, men utrolig kult det å hente der som 25-åring. Hvordan gikk det da den sommeren? Hva skjedde da når du gikk til Viking? Så prosessen på vei? Ja, som jeg sa, så hadde jeg jo trent med de et par ganger, og det var vel en gang tror jeg hadde trent med de. Og så reiste jeg på ferie, var i Kypros med samboeren min og et vennepar. Levde livet der nede, holdt jeg på å si, og så plutselig så fikk jeg telefon fra Morten og sier at ja, om jeg hadde mulighet til å komme på trening igjen da. Og så sier jeg at jeg var på ferie, og så ble det jo, gikk jo noen dager da, og så kom jeg hjem, og da gikk det egentlig bare ganske kjapt. Jeg reiste på trening med dem, jeg hadde jo ferie fra jobben, så da reiste jeg på trening med dem og fikk beskjed at ja, de ville signere meg da på en halvårskontrakt. Ja, og da var det jo egentlig bare å ringe fort så mulig til jobben og sjefen og spørre om jeg kunne få et halvt år permisjon for å prøve ut etter, og det fikk jeg, så det er jeg veldig glad for. Det er godt at ikke de satte seg på bakbeina ja. For å stoppe overgangen der. Mm. Men er det litt sånn, tenker du som seg selv Viking-fan, følt laget hele veien, det var drømmen. Mm. Var det litt sånn tanker om at det er god nok for dette her? Var du trygge på at dette var, at du skulle takle det på en måte? Ja, det er sant, du har jo av det, du har jo det, du tenker jo gjennom det, men de hadde jo ikke signert meg hvis de ikke, eller hadde vært god nok, og at de så at de kan bli bra, liksom. Men du tenker jo litt av og til, liksom. Jeg var jo skamnervøs når jeg skulle på første prøvespill, og i hvert fall når jeg fikk beskjed om at de hadde lyst til å signere meg, selvfølgelig var jeg utrolig glad, men du ble jo litt nervøs også, og tenker, nå må du filme og levere, holdt det på seg også. Så jeg hadde jo troen på at det skulle gå. Du vet jo hvor målet står for det om du går et nivå opp, men selvsagt, eller et nivå, sier jeg her, to, de var veldig opp å stå, ja. Så, ja, jeg var vel inne på tanken, men jeg hadde jo vært på trening med dem og så at det gikk bra, så jeg var ganske trygg på at jeg skulle, ja, holde nivået. Ja. Ja, det med fasit i hånden så er det jo lett å se hvorfor du var trygg på det. Mm. Men den sommeren der, før du signerte for Viking, når vi var på Stål, så fikk vi jo snakke litt med en som heter David Eie, som ja. er kaptein, ja. Og midtstopper på Stål, og en god venn av deg. Ja, han er en veldig god venn, vi har snakket mye i fotball med han. Ja, og han gifta seg vel den sommeren? Ja, stemmer det. Og der er det en liten historie, er det ikke det, Even? Jo, jeg ble invitert i bryllupet han da, og så hadde vi hadde kamp den dagen han skulle gifte seg. Og dette var jo så fælt, synes jeg da, for jeg fikk ikke, hvis jeg skulle være med på kampen, så fikk jeg ikke være i kjerke og så se de gifta seg da, og fikk bare komme på den festen etterpå. Og jeg hadde bestemt for meg at jeg skulle ikke spille kampen da, at jeg skulle, det var jo en av mine nærmeste kompiser, holdt jeg på å si, så da, jeg har jo en samvittighet, ja, så jeg er helt syk, så da, jeg følte ikke jeg kunne droppe kjerke da. Så jeg sa til han at jeg ikke skulle spille kampen, og da fikk jeg klar beskjed om at du skal spille kampen.
Og dette gikk jeg og tenkte på veldig lenge, men til slutt så ble meg og meg han enige om at jeg skulle spille den kampen. Og det gikk bra, vi vant, jeg skårte hat-trick, og når han kom så sto jeg og ventet på dem når de kom på festen, og da ble jeg litt sånn emosjonell når jeg gjorde det, altså. Ja. Og det var vel de tre siste målene du skårte for Stål før du skårte mot Vikingen nå? Ja. Så det var jo rett før du forlot klubben, så, så David Eie, han... Kanskje en liten takk til han. Ja, jeg har vel sagt det til han, tror jeg. Hvis ikke, så skal jeg gjøre det. Ja, det er bra. Men du kom inn på dette med samvittigheten din, at du har veldig samvittighet. Og vi har jo fått høre, vi har jo egentlig sett i kamp også, at du kan ha et skikkelig temperament, og blant annet Kjartan Salvesen fortalte han overrasket over hvor utrolig temperament du har på banen. Og tenningsnivå og sånn, men hva skjer etter trening for eksempel når samvittigheten får plass? Nei, da er det bare rett bort å beklage seg for det eventuelt jeg har funnet på, holdt jeg på seg, så det som skjer på banen det får bare være der, og så får morgenen opp etterpå, så jeg er aldri sur etter på noen andre etter en trening eller en økt. Men var det sånn at du måtte ta en sånn runde med på? Nei, det var som regel... Nei, det var ikke så galt, men det var gjerne kanskje en... Var du på meven igjen? Ja, det ble jo noen ganger slik at av og til så måtte fikk beskjed om at du må stå for det du gjør på banen. Men jeg mener jo at det som skjer på banen, det skal være temperatur på banen, og ja, hvis de ikke tåler det, så får de bare være. Men jeg prøver jo selvfølgelig å si unnskyld, og jeg sier at jeg fikk det bare klikket, så ja, jeg prøver å si unnskyld. Ja, men det kommer godt med det. Det høres ut som en lur, ja, eller en god egenskap å ha da. Og dette temperamentet, eller tenningsnivå, det er jo noe du klarer å bruke godt i kamp, og du var jo med på å få Viking opp i tippelig, eller Eliteserien igjen. Og kan du fortelle litt om hvordan det var å rykke opp med Viking, og fortelle litt om oppryksfesten, kanskje? Det var jo helt konge at vi klarte å rykke opp, for det så jo faktisk litt sånn mørkt ut. En liten stund da vi hadde fire kamper igjen, og vi var vel nødt til å vinne alle fire. Så hadde vi jo både Ålesund og Mjøndalen, så var, ja, var vel, jeg husker ikke hvor på tabellen de var. De var vel 1 og 2, tror jeg. Var de 1 og 2, ja. Jeg tror det. Og så det var jo litt sånn kamper, så vi hadde jo kanskje de vanskeligste, to av de vanskeligste kamperne igjen da. Så når vi klarte det, så var jo det var jo stor. Og så krona det seg med at jeg fikk meg en toårskontrakt etter det, så... Ja, for det, når dere rykket opp, da visste du ikke om du skulle være med videre, eller? Nei, jeg hadde jo bare et halvt årskontrakt, og så fikk jeg beskjed da, at jeg skulle få en toårskontrakt, og ja, var jo glad for det. Så da var det jo hele i taget på oppryksfesten, og det var, ja, det var kjekt. Det kan jeg tro på, og litt, jeg vet ikke om det er apropos det, men vi lå på, kan du vise snegler? nei, det kan jeg ikke. Du kan fortelle hva dette er da, det er jo noe vi har fått fra... Ja, det kunne jeg tenke, og jeg... Ja. Nei, det er snegler, det er jo harme, eller imitere, eller hva det kalles for en snegler da. Og tydeligvis hadde jeg min egen vri på dette, så jeg har, den har jeg vist to ganger, og det var de to første og de to siste, holdt for å si det var, og ja. Det går i hvert fall gjetter om den på stadion fortsatt, så det var ganske rått. Forstår jeg. Ja, det fikk meg et lite sår i fjeset. Jeg gjorde det på et teppe, og så fikk jeg et lite rødt merke, og så ble det jo, dette var jo en leg, som ble oppgaven min at jeg skulle herme til en snegle. Ja. Og så ble det jo litt snakkes ut på kvelden at jeg skulle gjøre det igjen, og jeg klarte å holde det vekke lenge, men til slutt så måtte jeg bare gi etter og gjøre det en gang til.
Og da la jeg jo samme maskinen ned til, og begynte, og da ble det et sånn rundt fint sår her nede på kjøkken. Ja. Så gikk vi, så da, ja. Det er sneglemerke. Sneglemerke, ja, det. Så det er altså ingen sjanse for at vi får en reprise her i Vikingpodden? Nei, det, dessverre. Nei, ok, vi får heller leve med det. Men vi har fått et spørsmål fra en sette Sebastian som heter, ja, jeg vet ikke om jeg leser navnet, det var masse tal. Jeg kan lese deg. Ja. Sebasti6497-3396 på Twitter. Han lurer på, hvem er den beste vikingspilleren du har spilt med, og hvorfor? Jeg vet om Brisje. Nei, hvorfor, det ser jeg jo bare i år, hvordan mye mål han skårer, og hvordan han er som person. Han er jo en plugg, så de sier. Han springer og herjer og kriger, og ja, og så er han, jeg føler han er en, ja, god, han er god på det meste, holdt jeg på å si. Han er god å score med hoved, god med begge bein, god å spille opp lagkammerater, så ja, han er den beste, ja, som jeg har spilt med. Hvem er den dårligste? Nei, det svarer jeg ikke på. Men har du en spiller du tenker på når du får det spørsmålet igjen nå? Nei, faktisk ikke. Ok, men det er i hvert fall godt også da. Det er ingen som ligger og gnager på sjelen som har vært så dårlige. Nei. Ja, det kan jo være man snakker om det allerede, men det kan nok være det noe helt annet som blir svaret på spørsmålet her fra Asbjørg Stråtveit på Instagram. Hun lurer på, hva er det største øyeblikket du har hatt i mørkeblå drakt? Ja, det må jo være opprykket til Eliteserien eller cupfinalen. Det må bli begge faktisk. Ja, vanskelig å skille mellom de, ja. Litt i samme ånd også lurer Paul Jæger Jakobsen, han heter Lemon Lenny på Twitter. Hvilken kamp og hvilket mål du husker best fra 10 år i Viking? Jeg husker best kampen mot Vålerenga på Intility. Men det målet jeg husker best og må være borte mot Mjøndalen i 2018. Når jeg fikk scoret frem forbi supporterne. Ja. Det var, ja, da visste jeg ikke helt hva jeg skulle gjøre med. En ganske viktig mål også i oppbrukskampen der på høsten. Ja, det kan jeg forstå. Og jeg må jo innrømme at den 4-0-seieren mot Vålerenga, det var jo i september 2019. Det er jo et av de kuleste vikingminnene for meg. Så jeg kan jo bare forestille meg hvordan det er for deg, for du skåret jo to mål i den kampen. Og hvordan er det, Paul Kloster på Facebook, han lurer på, hvordan er følelsen å komme som underdogs til en sånn kamp da? For det var jo borte mot Vålerenga. Det var vel nesten uttalt at det var et B-lag, for det var semi-cupen rett etterpå eller noe sånt. Så det var litt sånn, de hvilte en del spillere, og folk, i hvert fall supporterne, var litt sånn, hva er det vi holder på med her, hvile med våre antatt beste. Så kommer det, ja, som underdog, så da dominerer en sånn kamp. Nei, klart, det er jo kjekt å vise det at de 11 så pleier å starte, at de har konkurranse de også, mot andre, eller av oss andre. Så klart, det er kjekt å vise at de som er mest negative tar feil, holdt jeg på å si, og klarer å slå et Vålerenga-lag, så var det bra. De var litt i en dårlig team, som vi hadde fullt tro på at vi skulle ta dem, så det gikk. Og du skårte to mål på hodet, gjorde du ikke det? Nei, jeg skårte første på hodet. Første på hodet. Og så var det andre, jeg var i bakrommet, og så en chip over keeper. Ja, stemmer. Nydelig da. Paul Kloster igjen, han lurer på hvor mye har dere trent på den på spesifikke angrep som vi så i den kampen? Jeg husker i hvert fall dette målet, første målet på hodet da, som var en krosser, ganske lang krosser, var det ikke det? Ja, det var, det hadde vi faktisk snakket om før kampen. Både meg og Symer og trenerne sa at vi måtte prøve å få det til, at jeg kom på bagerst og Symer slo den lange over. Og så det var jo ekstra gøy at det lyktes da, i kamp.
Så ja, vi hadde snakket om det på forhånd. Kult. Det er jo helt etter mitt hjerte når man må ha en plan og en strategi for å vinne fotballkamper. Det er nydelig. Litt annet spørsmål fra det som har vært veldig kjekt til det som kanskje er litt kjipt. Hvor mange ganger i karrieren har du blitt skadet av stolpene? Det vet jeg egentlig ikke. Jeg har vel sikkert 2-3 igjen da. Jeg har jo et svært der på leggen fra ja, det er ikke så lenge siden jeg var igjen da, i fjor det faktisk. Der jeg hadde legbeskyttet også, men det var så høy fart at det ble såret av dette uansett. Så et par ganger. Ja, og da måtte du stå over noen kamper i fjor, måtte du ikke det, på grunn av det, eller var det? Nei, jeg tror ikke jeg ble ikke sånn skadet. Nei. Men om jeg måtte gå av trening, det husker jeg ikke faktisk. Ja, for det var... Jeg har fått litt pryl av stolpen, det har jeg. Ja, men Jonny Furdal altså lurte på om du er god venn med disse stolpene på stadion. Nei, jeg har noe uoppgjort mot de. Halvar Bjørge, Halvar 89 på Twitter, han ber deg å fortelle om da du måtte lære deg å skrive autograf i forbindelse med en oppvisningskamp på Jørpeland. Ja, jeg hadde jo ikke noe autograf, så jeg så jo det sånne flotte autografene som var, ja, de så fine ut liksom, og jeg hadde jo ikke noe å skrive even med små bokstaver, alltid på seg, helt normalt, så jeg, altså det ble litt prøving og feiling, men det ble en løsning til slutt, alltid på seg, men det var jo litt småfløyt, alltid på seg, hadde jeg ikke hatt det. Men var dette når Viking skulle spille oppvisningskamp på Jørpeland, eller var det Stål i ståltid og de? Nei, det var når jeg hadde signert for Viking, tror jeg. Ja. Og så var det, men det var vel, jo, det var en oppvisningskamp, ja. Ja, på Jørpeland, ja. Ja. For mange, jeg tror i hvert fall mange øver på sånne autografer sånn når han er liten og tenker at han skal bli fotballspiller, men snakk for deg selv, Alexander, jeg har aldri gjort det. Nei, jeg trodde du nettopp hadde sluttet å øve, men de fleste slutter jo på et tidspunkt, men du kom jo i en situasjon der du kanskje måtte ta det opp igjen og... Ja, nei, jeg hadde ikke... Det er jo ikke så vanskelig, da. Det er jo bare å skrive navnet sitt, men du følte du hadde... Du følte at de andre hadde så mye bedre, så jeg hadde jo ikke en autograf, så det ble bare litt sånn... Ja, en liten prøving og feiling. Men skriver du mye autografer for tiden nå, eller? Nei. Nei, men du skal få prøve deg etterpå. Vi har en sånn drakt som er... får signert av gjestene, så da får vi se ja. hvordan det går. Vi har fått noe, dette vet jeg ikke hva jeg er, men hva var det du pleide å gjøre før kampene? Dette har du visst nok ikke fortalt til trenerne, og de visste ikke om det, men det er visst et eller annet som du har pleide å gjøre før kamper, og gjerne spesielt før den første kampen du skulle starte for Viking. Det var spesielt på høsten da, så jeg er jo kanskje litt overinteressert i jakt, så da måtte jeg ut, og da var jeg på jakt dagen før kamp, og det tørde jeg aldri si til hverken trener eller medisinsk ansvarlig, for da tror jeg hadde fått kjeft. Men for meg så var det nødvendig, det var balsam for min hjerne, så det var det. Det var fast ritual, ja. Ja, på så, høsten. På høsten, ja. Men hva var det som skjedde før du skulle starte din første kamp, hadde han fått spesifikt? Ja, da var jeg så heldig og fikk en hjort, meg og to kamerater som var gårde, og den måtte jo ned fra heia, så da var det jo å bære den ned, og det er jo ganske tungt, og jeg trekte gjerne litt akkurat der da, men det var, jeg følte meg pigg når jeg våkna på søndagsmorgen, så det var verdt det. Det er godt. Du var ikke av og til av gårde med Runar Hove, han er vel også en jeger? Ja, han er en god jeger, så
Men ja, vi har hatt noen turer faktisk, meg og han og Sondre og Rolf Daniel og Viljar og Jonny. Ja. Mm. Det skal ikke bli helt jakt- og fiskepodcast. Vi har hadde Jonny Fjordal på besøk, og da var det mye snakk om fisking. Så ja. Vi får ta det mer på sikt hvis det, hvis det er mer du vil fortelle om det. Men når du måtte jo da dessverre forlate klubben etter kontrakten din gikk ut i desember 2020. Ja. Hadde du sagt ja hvis du hadde fått tilbudet om en ny kontrakt? Ja, det rekner jeg med. Det er jo ulike omstendigheter som gjør det sikkert, men er det en av, hvordan er det liksom når du får den beskjeden? Hvordan tok du det, og hva... Nei, jeg tror det er greit. Du ser det jo litt komme da, i løpet av en sesong, sant? Så er det jo, så får du ikke den spilletid du ønsker, og det er jo ikke et bra tegn. Så får du gjerne ikke spille det hele tatt et par kamper. Så du så gjerne det komme litt, grann, og så hadde de to spisser for før på lenge kontrakter, så ja, du hadde det når jeg fikk beskjeden, og det var jo av Morten og Bjarte. Så jeg var forberedt på det når jeg fikk beskjeden, så jeg følte jeg tok det greit, selvsagt. Det var jo litt trist, det var jo det. Du ble jo glad i de som du trener med hver dag, så når du ikke skal se de hver dag, så er jo det kjipt. Men det var veldig... sunn også, synes i hvert fall jeg, da, for det var mye skader på deg den siste sesongen også, så det er jo klart å ikke lett å på en måte vise seg frem for å få en ny kontrakt. Jeg vet ikke hvordan du ser på det selv. Nei, det er sånn som jeg ser på det selv, og så startet jo 2021-sesongen veldig bra da. Jeg fikk starta de 5-6 første kampene, og jeg følte om laget leverte jo ikke så bra, vi tapte jo litt, jeg tapte jo en del kamper i starten der, men for min egen del så følte jeg at jeg fikk vist at jeg har noe i denne start 11 nye. Og jeg føler det var litt sånn respons, eller det var litt sånn at jeg fikk beskjed om av de andre også, at de var fornøyde, det holdt jeg på seg med innsats, og det jeg klarte å prestere ut på det. Uansett om det ble tap, men så var det jo skader da, og fikk en strekk i leggen, så holdt meg ute i 2 måneder, og etter det så kom jeg aldri skikkelig til bars. Det er jo sikkert det er vanskelig sikkert å være enige i den avgjørelsen, men har du forståelse for det? Ja, som jeg sa, så hadde de jo 2 spisser på kontrakt, og når jeg har vært så skadet, eller så mye skadet, og ja, jeg har jo ikke levert jo ett målpoeng hele 2021, så klart det taler ikke for at jeg skal få en ny kontrakt med den. Du så jo også, i sesongen da, så var vel Tommy Høyland i begynnelsen av sesongen på utgående kontrakt, så fikk han 2,5 år. Ja. Da... ja, kanskje, jeg vet ikke om du tenkte noe allerede da, eller om du... Nei, jeg tenkte ikke mye over det. Det er jo bare det å prøve å gønne på, og blir du god nok, så klarer du ikke å komme utenom deg, så... Men nå er jo du noen år yngre enn Tommy da, så det er jo bare å holde seg varm her, Even. Ja. Så du kan jo holde på litt lengre enn han. Ja, det kan jeg, men nei, jeg tror den tiden er forbi. Ja, for det var Steffen Kristensen på Facebook som hadde stilt dette spørsmålet om kontrakt, om du hadde sagt ja, men hvis Viking hadde kommet på banen nå, hadde det vært aktuelt for deg å si ja? Nei? Nei. Nå har jeg fått, nå er jeg i full jobb der som jeg jobbet før, spiller fotball i Stål, så ja, det tog er det godt, dessverre. Ja, nei, vi har fått blant annet Øyvind Jakobsen skrev på Facebook at du skulle jo blitt i Viking, og det er mange som mener det, og det hadde vært godt å ha deg i troppen.
Men jeg vet ikke om Øyvind Jakobsen sitt hovedmotiv er at du har skårt i sånn 37 kamper på rad mot Brodd, og, ja, okay. og han helst vil unngå det da, så dobbelt får... motiv, vil gjerne ha han i Viking og vil gjerne at han ikke skårer mål mot Brodd, så ja. Men hva var det, er også Steffen Kristensen som lurer på, hva var det råeste med å være Vikingspiller? Det var jo, hva det råeste var, det var jo å konkurrere da, på det høyeste nivået i Norge. Det var jo klart det du har trent for siden du begynte med fotball. Så det var jo det, og hvordan profesjonelt det var rundt klubben og i klubben, noe du må si. Mm-hmm. Så det var kjekt. Ja. Og du er vel kanskje som... Når man ser tilbake på det, fornøyd med det du har fått opp nå i Viking også? Ja, selvsagt. Jeg har jo fått vært med på oppturer, både med opprykk og et cupgull. Så ja, det er vel, nå husker jeg ikke helt hva de siste Viking vant nå, det var 2001. Ja. Så klart det var jo, å få oppleve det var jo perfekt. Ja, du er jo en av få, sånn relativt sett, som har fått gleden av det. Vi hadde jo Vidar Nisja på besøk her, og han var jo mange år i Viking uten å vinne noe, så han misunner nok det cupgullet. Ja. Siste spørsmål fra han, Steffen Kristensen, som lurer på om du skal oppdra barnet ditt til å ha god smak, altså... Å bli Viking-supporter. Ja, ja, det er klart. Jobbe aktivt for noen allerede. Det er ikke noen andre godkjenner hei for noen andre. Nei, det er godt å høre. Det var det vi nesten regnet med, tror jeg. En ting til for tid og Viking, og det er jo kanskje noe som ja, du ikke må forholde deg til i så stor grad når du er i stål nå, men dette med mediene og på en måte å se folk evaluere prestasjonen din, du får børskarakter og sånne ting. Hvordan takler du det? Synes du det er greit, eller er det også litt kjipt noen ganger? Både og. Det er jo mange som sier de ikke leser det. Jeg vet ikke om jeg tror helt på det. For personlig så leste jo jeg det. Og klart det er når du føler du har spilt en OK-kamp, og så får du en trier på børsen, det er jo, tenker jeg, hva pillen liksom er det? Har de sitt kampen liksom? Men det er jo, folk ser jo forskjellig på kampene, og nødvendigvis ikke alltid børsene står i stil med det. Så du er egentlig frustrert da. Ja, vi kan jo bare si, vi setter jo børskarakterer på vikingspillerne selv, og sammenligner jo vår børs med andre børser, og synes jo selvfølgelig vi treffer alltid, helt riktig, ja, ja. Det er jo det første jeg bare må si. Men synes jo også at mange straffer jo enkeltspillere på bakgrunn av resultat ofte. Sant? Du sier du kan ha spilt en god kamp, og så får du treer, men det er kanskje lettere for journalisten da, hvis det ble tomålstap og bare, ok, vi tar og gjekker alle et hakk ned eller to, og det er jo på en måte litt dumt, men det er vel sånn kollektiv avstraffelse, tror jeg da. Ja. Det er jo som spiss, så blir du jo for eksempel målt i mål da, men du kan jo spille en god kamp for dem du ikke skårer mål. Så ja, noen er strengere eller andre på bak av det. Men er det en del av jobben du kommer til å savne? Dette med media og børsintervjuer og sånne ting? Nei, det kommer jeg ikke til å savne. Du får jo uansett være gjest i de beste podcastene og gitte 10 år i Viking, ikke sant? Ja, det setter jeg stor pris på. Så det er jo ikke noe stress det. Det beste, det kan være det fortsatt. Har du mye kontakt med folk i Viking nå for tiden? Ja, jeg har kontakt med et par. Det har jeg. Ikke alle, men ja. Men det var kanskje kjekt å se folk igjen uansett nå i cupkampen i juli. Ja, det var veldig kjekt. Som jeg sa i intervjuet etter kampen, så har jeg ikke sett noen av dem på siden desember. Så å slå en drøs og litt sånn, så det der, det var kjekt det. Og merker du savner dem, du gjør jo det. Den garderobekulturen som var der når jeg var der, nå vet jeg ikke hvor sted det er nå, men jeg rekner med det like bra, så det var helt tippt opp.
Ja, det er kjekt å høre. Hva tror du Viking må gjøre for å kunne hevde seg og bli et stabilt topp 4-lag i Eliteserien? Nei, det er det folk som vet mye bedre enn meg, altså. Det, nå er ikke jeg et fotballfaglig geni. Jeg spiller fotball og for ja, jeg spiller fotball og innsats og sånn som det er, så får andre ta seg av dette andre faglige, hva de må gjøre og ditten og datt, så ja, det har jeg ikke lyst til å svare på. Det er egentlig ganske enkelt, de må score flere mål enn de spiller mot. Ja, det må jo begynne der, det må det jo, men... Og hvis vi skal lære litt av det du gjør da, Even, så er det vel maksinnsats og fullt trøkk. Da, ja, det jeg kommer langt med det. Ja. Ja. Da går vi litt videre til livet ellers og tida etter Viking, og vi begynner gjerne med under livet ellers. Liker du i matveien, liker du KFC? Ja, jeg har smakt det en gang. Det har jeg. Og ja, jeg har smakt det en gang, og det var nydelig. Det var det. Hva ligger bak her, Even? Nei, vi var jo skulle ha nattmat en gang vi var på botur, og gikk innom KFC da, og jeg kjøpte meg ja, kyllingklubber var det vel. Og synes dette var godt og spiste på selve restauranten da, men så fikk jeg jo en lur idé at jeg skulle kjøpe meg hele bøtta med meg hjem da. Men da var jeg jo stappmette, så den satte jeg i gangen på hotellet, og ja, det lukta KFC-mat på hele hotellet etterpå. Så den. Så, men ja, jeg er glad i det. Ja. Og bare for å, de fleste lytterne kjenner sikkert til det med en botur, det er jo da disse bøtene dere har samlet inn, ja, hvis folk kommer for sent og sånn, er det ikke det? Jo, og så tar man det og bruker på en tur for laget. Stemmer det. Ja. Så det må ha vært da i, var det etter 2018? Ja, det var det. Hvor var dere på tur da? I Praha. Praha, ja. Mm. Så hvis man vil ha KFC, så får man ikke det i Stavanger, men dra til Praha. Yes, ja, det var han. Så kan du se, hvis du bor på et hotell i Praha, så kan du også kikke litt i gangene om du finner en bøtte. Ja, det har satt seg der, typ, i veggene. Men du, nå hoppet vi litt tilbake til Viking her, og vi bare lurer på hvem bidro mest til denne botekassen, Even? Var du en ivrig bidragsyter der, eller? Ja, jeg vil si det. Jeg bidro godt der. Hva var det som gjorde at du måtte bidra... Nei, hva, det var vel gjerne, jeg skal velge å si ærlighet, sa noe jeg hadde gjort feil, eller kom, jeg hadde glemt ting, så, ja, tunneller. Ja. Tunneller, jeg fikk en del tunneller på meg i løpet av et år, så det, ja. Hva er boten per tunnel? Nei, det husker jeg ikke, men vi hadde jo sånn et hjul som vi måtte spinne når vi... Etter første sesongen min, så begynte vi med et hjul, lykkehjul, og da var det sånn forskjellige straffer og kanskje noen goder inni der hvis du var heldig å treffe på deg da. Så det kunne, fikk du en tunnel, så var det inne å spinne hjulet, kunne være uheldig og få, ja, jeg tror vel et par hundre, eller var det verste du kunne få. Uansett så er ikke det noe stress for deg med den millionlønnen du hadde i Viking der. Du dro vel inn et par millioner? Nei, jeg må skuffe deg der altså. Ja, ok. Vi har fått et spørsmål på Facebook fra Anders Bringsjord Vergeland, og han lurer på hvor mange mål du tror at du skårer i år i denne sesongen. Altså om du har et mål for antall mål. Nei, hvordan mange, det er jo vanskelig å si. Nå er det en halv sesong. Jeg håper jo å komme opp på to siffra, så det må jeg bare si. Så vi starter med to siffra, så får vi ta det derfra. Ja. Videre et
fra Johannes Tveitnes. Det er jo noe som har fått nasjonal oppmerksomhet i media denne sesongen her. Disse skolebollene som Viking disker opp med. Ja. Håper du, eller tror du, at noen frivillige stål skal, eller kommer til å lage ferske skoleboller til hver kamp? Er det noen du vil sende oppfordring til, eller fri til, for å få det? Dag Helge kan jo komme og lage de. Ja, det er jo... ja, det er jo... verdens beste skoleboller, så hadde jeg vært frivillig, meldt seg frivillig til å lage de til stål også, så hadde det vært helt konge. Ja. Det kan jo bli litt travelt. Travle Helger da, hvis... Ja, jeg skal ikke oppfordre han til det, altså, han har nok å gjøre han, så det er lære til han. Ja, det, hvis det er noen som hører på, som gjerne bor ute på Hjørpeland og har... et talent for bakings og gjerbaks, så er det jo en åpning der da, forstår jeg. Ja, det er en åpning for det altså, men de skal levere på et skyhøyt nivå for å holde standarden til Dag Helge da. Ja, men det, nå er det ikke på lite nivå, så kanskje nei, ikke det trenger helt åpne. Nei, det er sant, åpne, så det går an å gå skal, ja, ja, det er så vidt også det går an, men ja, kan legge seg rett unna. Vi får se hvordan det blir. Vi har jo fått beskjed om å spørre deg om straffestatistikken i Stål, og der var det et vedheng som var hilsen Thomas Mæle. Ja. Hvordan er straffestatistikken din i år, i 2021 på Stål? Nei, den er fryktelig på trening. Det er en, ja, det er, i kamp så er han 100%, på trening så er han helt fryktelig. Hadde jo, jeg kan jo bare fortelle det, siden det var han som spurte, så det var Thomas Mæle som spurte, sånn. Ja. Ja. Så han, det var faktisk på tirsdag, så var det straff, fikk med straff, eller var det 0-0 etter spilløkter. Og så skulle jeg jo ta straffe, motstanderlaget skårte, så skulle jeg frem og ta straffe. Så var han litt cocky og begynte å melde på meg før straffen, og så tenkte jeg at nå skal jeg jo også være litt cocky og ydmyke han litt da. Og så tok tilløpet og skulle bare, og rett før jeg skulle treffe ballen så ser han midt i mål, og da skal jeg, planen min var bare sentre han midt i mål, helt rolig, og da kålet han den der og stod og ventet på han. Så da var det bare å beklage til lagkammerater og si bare gå hjem, jeg tar og rydder resten. Ja, det er... Men du har jo i tellende kamper så er jo straffestatistikken din ganske god denne sesongen. Ja. Ja. Det var et mål mot Viking, og da ble du ropt... Det kommer gjerne opp i intervjuet også etterpå, men det var jo, ble jo ropt... Du har et voldsomt press på deg nå, ja, eller noe sånt, men... Det takler du fint. Ja da, det takler jeg fint, så... Jeg hørte faktisk han ropte det, men det er ikke noe inntil. Jeg må jo si, jeg satt jo rett bak denne personen som ropte det. Jeg tror ikke, de som satt rundt han, jeg tror ikke de syntes at det var så hyggelig oppførsel. Jeg hørte litt hushing på videoklippet. Det var vel, ble vel lagt ut på vår Twitter i dag, i hvert fall så jeg at det kom. Så da hørte jeg litt hushing på han som sa det. Men, ja, de må passe seg når de kommer til Hjørpeland. Det er bra... Det er bra engasjement, eller sånn, det er bra, nå datte jeg litt ut her, men... Supporter, eller? Ja, de er gode supporter, holdt jeg på å si, de støtter opp med omlaget, så det, de er flinke til det. Og som du sa, så har du vel skutt straffer med høyere press før, så... Ja. Ålesund-kampen, blant annet, i køppen, så... Pål Jæger Jakobsen, som jeg har referert til tidligere her, han sier 28 år, hverken gammel eller ung. Ser du for deg at du fortsetter karrieren på Hjørpeland, eller går du og venter på tilbud fra en annen klubb? Du har jo på en måte sagt litt om det allerede, men... Ja, nei, jeg går ikke og venter på noen tilbud fra andre klubber. Nå ble det Stål, og ja, nå har jeg, som jeg har sagt i tidligere intervju, nå har jeg fått opplevd mye i fotballen, og da er det jo... Da, og når jeg ikke fikk ny kontrakt i Viking, så følte jeg det var en naturlig og fine ting å bare avslutte toppfotballkarrieren i Viking, og kunne prioritere familie og venner litt mer.
Og vi har jo skjønt det sånn at du ønsker å bo lokalt også, da. Det gjør du jo nå etter kontrakten med Viking gikk ut. Men hvorfor spiller du i Stål og ikke i Sandnes Ulf eller Bryne, for eksempel? Ja, for det var vel litt, du hadde vel litt tilbud rundt omkring? Ja, nå var ikke Sandnes Ulf på banen etter jeg fikk beskjed om at jeg ikke skulle fortsette Viking. Nei, jeg følte det var bare at når det ikke ble med Viking, så kunne det bare være alltid på seg. Nei, jeg hadde jo fått, som jeg sier, jeg har fått opplevd mye med Viking, og det er jo den klubben jeg har holdt med, så jeg følte det var bare helt naturlig å kunne, og flott å kunne avslutte toppfotballkarrieren i Viking da. Kan jo være kanskje hvis United, Manchester United eller Barcelona hadde kommet på banen. Ja. Kanskje. Ja, spørsmålet jeg hadde fått i Ugo. Det er bra. Riktig innstilling. Jeg må betale. Et helt annet spørsmål, Even. Er du glad i Harry Potter? Jeg har sett filmen, ja. Du har sett filmen. Ja, for Paul igjen da, Paul Jæger Jakobsen, han er jo på en måte fjerde mann i vår podcast. Okay. Han har et spørsmål. Hvis du måtte velge et hus å bo i på Galtvort eller Hogwarts da, hvilket hus hadde passet for deg? Er det det samme Hogwarts og... Ja, det er Galtvort, den skolen liksom. Eller slottet liksom. Ja, ja, okay. Ja. Eller, ja. Nei, hva slags hus... Ja, hva tenker de da på? Det lag og holdt de på seg? Ja, de fire lagene der. Det er vel bare et jeg kan, det er vel den der Griffin, eller hva det kalles. Jeg vet ikke om Paul har gjort så mye research for dette spørsmålet, eller om det er helt random. Nei, men det er jo, det er vel de som er snille, er det ikke? Jo. Så, kan du si da at Paul jobber jo som lærer på samme skole som meg, og der er det en del elever som er litt opptatt av dette med Harry Potter og disse husene og sånn, så kan det være at han er litt tilbake på jobb og har tenkt at det var naturlig å spørre om. Ja. Men ja, da har vi en Griffin. Ja. Ja, eller ikke hva det heter jeg heller, men... Griffing heter det på norsk. Griffing, ja. Han da var en, han, hva heter han? Ikke Harry Potter, men det er en kompisen hans. Han som er slem? Nei, han, Ron, ja, men ja. Han drar jo litt likheter med håndfaget, ja, så sant, det er naturlig for meg å gå for beste det. Beste kompisen til Harry Potter, Even Østensen, ja. Ja, det er godt. et spørsmål, jeg har jo vært litt inne på det, men forskjellen på å være proff i Viking og å være i Stål? Ja, først og fremst er det jo nivå da. Det er jo høyere i Viking, men så er det jo alt rundt og... i klubben da, det er jo sånn som profesjonalitet og dette da, så det er jo det som er den største forskjellen, alltid på å si. Travler i hver dag også? Nå ja. Ja. Ja, det er det jo, absolutt. Det er jo det er jo et fint liv å være fotballspiller. Det krever sitt det også, men der er det jo, som jeg har sagt før, det er jo frokost i 9 og klokka 9, og så er det vel en økt, et fotballøkt i sesongen da, så er det jo en økt til dagen, og da er du jo ofte ferdig i 12:30, og så er jeg hjemme på tau da, etter tunnelen kommer, så er jeg hjemme i 12:00. Nå er det jo, sant, da har du resten av dagen fri, mens nå er det jobb og hentning i barnehage og trening på kveld, da. Så det går litt mer i ett nå, da. Så det er jo travlere, det er det. Og du jobber jo i oppdrettsnæringen. Ja. Hva er det som er dine oppgaver, eller hva gjør du der? Nei, det er jo, først og fremst er det jo å få fram slakteklare fisk, da. Vi jobber jo på sjø, vi har jo tre landanlegg der, fra yngel til tre landanlegg der det begynner med yngel oppi litt lengre nord i Trondheim eller rundt der. Så går det videre i stasjonene til de kommer til sjø, og der er det jo å få de slakte klar, og oppgavene mine er jo bare å holde anlegget ved like og fôre fisk og, ja, men
Det er det som jeg synes er så fint med å jobbe på oppdrett. Du vet aldri hva du må gjøre. En dag så må du gjerne skru på en motor. Neste dag så er det å fôre fisk da. Så. Ja, skjønner. Så det er alt mulig å gjøre, holdt jeg på å si. Og det er kveite du jobber med? Kveite, ja. Ja, kun kveite. Og de fleste nordmenn kjenner jo på en måte oppdrettslaks og sånne ting, men hvor kjøper man oppdrettskveite, eller er det mest for eksport, dette her? Nei, det går an å kjøpe kveite rundt omkring. Jeg tror rundt sånn 50% går til Norge, så det er vel i ferskvarddisker og sånne plasser, rekner jeg med. Mm. Spiser du mye kveite selv? Nei. Nei. Jeg er glad i fisk, men jeg spiser faktisk lite kveite. Mm. Nei, det er noe med det å blande jobb og... ja. ja, men det er forskjellen der, sant, også med å gå. Du må jo gi avkall på en del ting, helger og reising, og også i tillegg til at sånne folk driver og snakker om deg og skriver om deg og vurderer jobben din, det er jo noe av prisen med å være i toppidretten da. Så. Men nå er det jo blitt litt at du kanskje blir litt vurdert og sånn, og i stål litt mer, at folk føler litt mer med, for nå har det kommet sånn fantasy-spill ja. For breddefotballen i Rogaland, og der er du den dyreste spilleren på spillet. Ja. Hva tenker du om det? Du har en pris på 11.500 og folk får 100.000 å handle for. Ja. Nei, jeg tenker om det. Jeg er overprist. Du vet jo aldri, sant? Du, plutselig så... Om det er bra å ha meg, du bruker så mye penger på en spiller, det vet jeg ikke om det er så lurt. Plutselig så leverer jeg ikke. Og da har du brukt mye penger på noen som ikke leverer. Du har jo en målsetning om to siffra mål, da, i hvert fall. Så, ja, det har jeg. Så hvis du innfrir, så kan det jo godt være at det er verdt det. Ja, det er... Vi får håpe det, at jeg blir verdt det. men du synes ikke prisen er for lav da, for så i hvert fall? Nei. Men jeg vet ikke hvor mye du kan om dette, men man har fått et spørsmål om du er autocap gjennom hele sesongen. Jeg vet ikke hva det er. Vil det si at man skal ha deg som kaptein, er det det? Du setter deg som jeg tror det ja. Betyr at man... Får du dobbelt poeng da, eller? Får dobbelt poeng fra Even Østensen hvis man velger deg som kaptein. Nei, det er vanskelig å svare på. Nei, jeg vet ikke faktisk. Jeg er ikke noe god på fantasy selv, så det må de finne ut av selv. Ja, det blir spennende å se. Jeg vet i hvert fall Aftenbladet har blant annet en liga der du kan vinne gullkort til Viking neste år. Så kanskje det er verdt å sjekke ut. Sesongen starter på lørdag, gjør du ikke det? Jo. Lørdag 7. august. Ja. Ja. Så da er det i gang. Men når du ikke er fotballspiller på hele tid, du har jo mye andre, sånn, du har jobb og sånn. Er det noen tid for å gjenoppta sangkarrieren din? Nei, sangkarriere? Nei, jeg har aldri hatt en sangkarriere, tror jeg. Jo, du var med i et boyband, har jeg hørt noen rykter om her, Even. Ok. Ja, på videregående. Kan det stemme? Det kan stemme. Ja. Ja, nei, det var sånn impulshandling. Det var et julebord, så det kommer ikke til å skje igjen. Så vi har fortsatt en reprise av det heller her i podcasten? Nei, dessverre. Det hadde jeg fortrengt, men... Nei, husker du hva du sang da? Hva sang det var? Ja. Ja, det var vel Backstreet Boys, tror jeg, med I Want It That Way. Nice. Det skulle jeg likte å sette. Det er sneglo og boyband-synging. Det må vi prøve å få titt podcasten i slutt her, men ja. Ja, kan jo være at det finnes opptak av en eller annen plass. Jeg vet ikke, Even, men... Ja, det gjør det sikkert. Jeg tror det, men det... Nei, det hadde vært nydelig det, men du var kanskje, fra informanten så skrev han til og med at du kanskje var bedre til å score mål enn til å synge. Så, ja, det er godt. Det kan jo bety at du var god å synge, for du er veldig god å score mål. Så, ja. Nei, jeg var absolutt ikke god å synge. Det var jeg ikke. Nei.
Yes. Du har jo oppnådd en ganske stor drøm som mange har, da, og det er jo å spille for Viking, spille i Eliteserien, høyeste nivå, vinne cupgull og så videre. Men har du nå noen drømmer eller ambisjoner even for kanskje for fotballen eller utenfor fotballbanen? Det er jo, jeg har jo mål om å være med og bidra til at Stål rykker opp i andre divisjon. Og vi har jo veldig tro på at det kan gå i år. Men ja, ellers er det jo ja, opp og frem i jobben, holdt jeg på å si, og stå på der og ja, få skape en større familie. Mm. Reise til Kypros igjen, kanskje? Er det noe du håper på? I Kypros, ja, det er... Bare tenke det på ferie. Det er så mange av oss som ikke har vært på ferie på et par år. Så ja, ja, for Kypros hadde vært fint igjen, det. Ja. Du kan jo logge... Du har vel kanskje også en drøm om å se Viking vinne noe fra tribunen? Ja, det har jeg. Så når de slo oss ut, så håper vi jo at det blir... cupfinale både i år. Ja, da kommer du til å være på plass, regningen. Ja, da skal jeg være på plass. Ja, det er godt, det er godt. Vanskelig trekning, var det ikke det når Lars står for Viking i tre runder i cupen? Ja, det ble jo Rosenborg, men det ble hjemmebane i hvert fall. Mm. Og så var det jo, er det mulighet for at kampen spilles den 22. september, og det var jo, det er jo samme dato som Vålerenga-kampen for 2 år siden. Ja. Så det kan jo borge for en god... kamp. Ja, ikke sant? Og Lars, læreren fra Madla, du har bursdag 22. september også. Det stemmer. Det... Ja, det blir nødt til å bli seier da. Ja, det synes jeg. Det går nok veien. Ja. Yes, er vi i mål? Er vi jo mål med spørsmålene da? Ja, ja. Så nå skal vi bare få litt sånn sang og dans fra Even etterpå, ja. Når vi har skudd av mikrofonene, og så ja. Tror jeg vi bare skal kanskje avslutte innspillingen og... Ja, du signerer en drakt, og så synger du litt for oss. Og så, ja, da. Og så er det rett på trening. Rett på trening, ja. Ja. Det er bra. Men da avslutter vi med å si heia Viking. Heia, heia Viking! Viking. Viking på maten og gi hovedstaden for oss er det eneste lag med Viking.